Hvilken hund flinkest å hente vann? Golden retriever. Hva fiskenes favoritt julesang? Gjelleklang. Hva datamannens favorittjulemat? Minnepinnekjøtt. Hva het gartneren til Stalin? Plenin. Hva het den første homofile i Hellas? Konstantianus. Hva tar fisken for å roe nervene? Valium. Hva har et spøkelse i matboksen? Børskive. Vi er vel ganske ferdige, tror jeg. Det går jo ikke.